I dag skal jeg presentere litt om vårrengjøring, samt hvordan du skal holde sykkelen ren og vaske den når den har blitt skitten. Det er en del produkter vi skal ta tak i dag, i form av vask, smøring og hvilke produkter du skal ha for å beskytte lakken. Først og fremst så bruker jeg en sykkelvask som er spesifikk for å vaske sykkel, som ikke er fettbasert, som ikke legger igjen en fetthinne på sykkelen, som vil trekke smuss til seg. Du har en spesifikk en for drivverket, som vil ta ekstra hardt mot olje, salt og andre ting som vil feste seg til rammen. Etter det så vil jeg bruke en voks eller en poleringspålegging, hvor jeg sprayer over sykkelen og polerer sykkelen for å forhindre at møkk setter seg hardt fast i rammen, slik at neste gang du vasker så blir det enklere. Etter det så er det da og oljen opp med kjedeolje og tørke av sykkelen. Og da er egentlig vasken ferdig.